Hva skjer nå, liksom? Hvorfor er det strøm? Og hvorfor er det ulv? Hvorfor er det alt på en gang? Da synes ulven hyler. Stikker de av? Hvorfor er det strøm? Tenk hvis det faktisk kommer strøm nå. Det er jo faktisk litt fantastisk. Eller, jeg vet egentlig ikke om det er så fantastisk. Ok, hva står det her? Se om du finner mer informasjon om skogpraterne i den gamle jakthytten. Ja, det er greit nok, men... Jeg må nordøvegg, da. Ok, så det er baksiden av verkstedet, da. Det ser ut som det er en bru her oppe. Ok, det skal noe til å gå seg vill nå, med tanke på at det er en elv som går tvers over her, så... Ok. Jeg tror jeg vet hvorfor det er lys. Jeg tror jeg vet hvorfor det er lys. Det har noe med nordlys å gjøre. What the hell? Ja, så stygt språk da. They hate the light. Wow. Ok, jeg følte meg veldig utrygg her nå. Hæ? Ulv? Jeg vil ha den klar. Jeg må ha skudd. Veldig viktig med skudd i den. Ja, de stikker av. De er redd lyset. Hva hele dagen foregår nå? Ok, dette er kult. Dette her er skikkelig kult. Du holder de vekk fra meg. Jeg hører de springer rundt her. Ok, kom jeg igjennom de gjerdet her, det gjør jeg. Ok, jeg stikker herfra. Skal jeg fylle lyset, eller? Jeg tror faktisk jeg bare prøver å fylle det lyset her, jeg. Wow, det var så uvant å se, liksom, lys og elektrisitet i The Long Dark. Wow. Ok, dette her er vel en elva. Nå er jeg her. Så jeg kan gå over isen. Eller jeg kan prøve å finne brua. Jeg tror jeg tar brua, for jeg har en liten først. Men ta sjansen. Jeg er bare redd for at dette er gjennom isen. Men det skal gå fint. Det skal gå veldig fint. Jeg hører veldig mye fugler og sånn nå. Tror jeg gikk forbi noe der borte. Ok. Åh, wow, dette er så kult. Jeg tror det har et eller annet med, liksom, at det kommer strøm ifra nordlys, eller et eller annet sånn rart, det er et eller annet magnetisk opplegg som skjer, og foregår, og sånn. Er det noe inni her som jeg kan ta? Ingenting jeg trenger inni her, ok, greit. Ok, så da er jeg med jakthutta, den er der. Jeg kunne vist gått til brua, for jeg skal vist opp her. Så, ok. Vent litt, hva er det for noe? Om det er et lys der borte? Nei, jeg synes det er feil. Jeg tror det var en istapp. Ikke si, jeg må hoppe ned her nå, og så kommer jeg til å brekke en fot. Å nei, jeg skulle ha gått brua. Er det ikke typisk? Da må jeg tilbake igjen, da. Jeg våger ikke opp her nede, jeg. Da brekker jeg en fot. Så la jeg plutselig merke til at nå er det jo helt vindstille, da. Minus 9 grader, men det er ikke vind i det hele tatt, nesten. Ok, nå er det et eller annet som foregår. Nå er det et eller annet mystisk som foregår. Det er et eller annet fenomen. Et eller annet værfenomen. Nei, det er låst jo.
Det var bra jeg tok med meg den der tingen, for da fikk jeg kuttet opp her. Jeg vet ikke hva han heter, den tingen jeg snakker om, den tingen. Boltekutteren. Kutter, ting, tang. Ok, så da går jeg opp her, rekning med, så jeg skal til venstre. Det jeg jo liksom lurer på når det gjelder det spillet her da, og liksom storyen og sånn, altså, det som har skjedd her i Kanada, har det skjedd i hele verden? Er hele verden frossen, liksom? Eller, hvordan funker det? Her er det to veier her. Tror jeg bare skal fortsette den veien. Så det vil si nedover her. Med fulle lyser, rett og slett. Ulf! Du går vekk! Du går vekk! Help! Hvorfor? Er det bare meg eller... Jeg synes ulvene lyser... Det er noen rar farge, men... Jeg er så forvirret nå, hva foregår? Gå vekk! Jeg kan ikke lade. Jeg kan ikke lade. Hvorfor er de grønne? Gå vekk! Gå vekk! Spring, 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 spring! Vi må inn! Ok, inn. Oh my goodness! Looks like this might be where those eco-terrorists were hiding out. Let's see if they left anything useful. Okay. Lys. Jeg trenger lys. Jeg ser ingenting. Oh, her var det jo koselig. Det vil jeg ha. Jeg vil ha to. Much for guns, but after what I've been through lately, better to be safe than sorry. I'm not sure I can carry much more. Oh, jo da, du klarer å bære mer. Ingen problem. Ok, og her ligger det ammo, gevær, pusse, utstyr. Kasserolle, den vil jeg ha. Nå kan vi lage skikkelig mat og sånn. Hvordan er det med temperaturen og sånn? Ok, det går oppe ved henne. Den er god. Kjeks, det kan vi ta, så får vi noe mat. Noe å drikke her. Urteteen bryr meg ikke så mye om akkurat nå. Ok, jeg skal bare sjekke noen huller her. Ingenting i den. Det er en ny stormlampe her. Hvordan er kvaliteten på den? 63, nei, jeg bryr meg ikke om den. Kopp med urtete. Hei, vent litt. Hvorfor ligger det tilbredt mat og sånn her? Hallo? Joink, jeg tar den, jeg. Den er min. Den er min. Den er min, skal vi se. Skal jeg opp og se? Vi stikker opp og ser. Jeg så det var i kjellerdøra. Ok, litt skummelt, for jeg føler det er noen her. Hallo? Could end up being useful. Nå begynner jeg å grabbe alt igjen, jeg vet du. Jeg klarer ikke å være. Ok, jeg skal ikke ta de sokkene der. Her ligger det noe bandasje, det kan vi komme godt med. Ok, så det er ingen på loftet. Og heller ingenting spesielt å finne, ser det ut til. Så da betyr det at jeg må ned i kjelleren. Ikke det typisk. Hei, vent litt. Hva er det? Det er sånn telefon, men det går ikke an å åpne den. Det var kjelleren. Nei. Ser ikke ut som det er noen her, faktisk. Lommelykt! Batteriet er kanskje død. Still, might come in handy at night. So,
Oh wow, de hater lyset. Etter hvert som du utforsker spilluniverset, vil du oppdage at enkelte elektriske redskaper som har vært ubrukelige siden det første lysskjæret, vekkes til liv av mystiske nordlys på netthimmelen. Ha! Jeg hadde rett. Lommelykten hjelper deg å finne vei i mørket. Det kan også ha uventet innvirkning på dyrelivet. De hater lyset. Nice. Det var creepy. Ok, jeg vil utforske kjapt her, og så vil jeg vekk herfra. I can barely walk with this much gear. Du klarer å bære mer. Slutt å klage. Ok. Her var det skummelt. Her var det veldig, veldig skummelt, var det vel. Veldig skummelt. What do we have here? Hva er det vått da? Jeg synes det var armer, jeg. Ta med oss deg med. Notat med kart til skogpraternes leir. Vi møtes ved den forlatte jakthutten i utkanten av parken i Mysteriesjøen er det jo. GPS-koordinator uleselig, vi må stanse de bleep Brayer House-kapitalistene. Ok. Den er god. Her er det klatretau. Ok, nå kan jeg snart ikke bedre mer, faktisk. Nå har du ganske rett. Så... Der er det noe. Skal jeg tilbake dit, da? Jeg må jo nesten det. Jeg kan skru opp lyset, ja! Nice! Men hvorfor ringte telefonen? Ok, det spillet her, det... Vet du hva? Nå likte jeg storyen veldig godt, faktisk. Nå ble det veldig spennende, plutselig. Sånn ekstremt. Gevær. Bruk våpen fornuftig. Geværets tilstand påvirker pålitligheten. Bruk geværpussutstyret til å holde det i god stand. Ta vare på geværet ditt, så vil det ta vare på deg. Du vil ikke at det skal låse seg akkurat når du trenger det mest. Å nei. Ok, det tar litt tid å lade dette her. Jeg har god tid. Tydeligvis veldig god tid. Sånn. Haha! Nå er jeg klar. Nå er jeg veldig klar. Ok, jeg trenger ikke bruke batteriene på denne her, tror jeg. Vi sjekker litt her rommet. Sjekker litt på baksiden, og du vet aldri, liksom. Ok, ingenting der. Ok, så hvis jeg skal... jeg kan ikke sprinte noe. Nå ber jeg veldig mye igjen. Jeg er nødt til å finne en plass å dumpe ting, jeg, altså. Jeg har alt for mye... Er det bjørnen? Jeg lurer på om det kan være den bjørnen. Dra tilbake til Jeremiah. Ok. Skal jeg det, ja? Ja, men det er et stykke det. Det blir en lang tur det. Ok, vet du hva jeg er nødt til å gjøre da? Da er jeg faktisk nødt til å stikke innom verksted. Og så bare dumpe ting der. Jeg kan ikke ha med meg alt dette greiene. Jeg følte jeg nylig liksom gikk igjennom alt jeg hadde og sånn, men...
Nå ber jeg jo like mye igjen, plutselig. Hvor mange klatretau har jeg, for eksempel? Jeg har bare en. Ok, så det trenger jeg. Grunnen for jeg spør om det, det er det at jeg vet at klatretau er veldig tungt. Så... Neida, men dette skal gå fint. Da er det tilbake til verkstedet, da. Der er faktisk ikke så veldig kaldt, ser jeg nå, så jeg skal faktisk ta meg tid til å slippe det jeg ikke trenger her nå. Hvis vi ser på klær først her nå. Er noe av det jeg fant bedre enn det jeg har? Ja, så da tar vi på den, og så bare kaster vi den. Det er ikke noe vits å gå bedre på alt for mye her. Den hiver vi. Sånn, ber jeg for mye nå? Skal vi se. 42, 97 av 30. Ok, jeg bærer fortsatt for mye, vil det si. Cold is making my head feel thick. Den veger 5 kilo, vet du, det er det som er tingen. Ok, jeg skal ta et lite valg her nå, og jeg har lagt for meg veldig mye. Hvor ble det? Ok, vi trenger det ikke. Jeg skal ta et valg her nå. Det er når jeg kommer bort til verksted, så skal jeg legge fra meg tauet og denne bitetonga. Og forhåpentligvis så trenger vi ikke det lenger. Jeg vet jo også at litt av grunnen for at jeg ikke kan bære så mye, er jo faktisk på grunn av det at jeg har så mye klær på meg. Jeg har valgt å gå for veldig mye klær. Men det igjen betyr at jeg tåler mer. Nå føles det ut som minus 18, men det er minus 23. Så jeg tåler liksom mer kulde, da. Ja, jeg vet det er kaldt nå. Vi må finne dette verkstedet igjen. Ok, temperaturen går opp igjen. Det blinker her i noe. Se da! Så kult! Ok, hva gjør jeg? Det jeg gjør, jeg legger fra meg den tauen. Og jeg legger fra meg den der. Det er en halvannen kilo bare den. Fortsatt så ber jeg for mye, men det tror jeg er på grunn av at jeg er veldig trøtt nå. Nei, jeg er ikke så veldig trøtt. Hva hele dager er det som veger så ekstremt mye? Altså, den vekta der, det er totalen for alle 11, det er ikke sant? Det må være det. Jeg forstår ikke hva det er som veger så ekstremt mye. Å, 4 kilo den der, altså. Jeg er nødt til å begynne å ta litt sjanser, jeg, faktisk. Sånn som for eksempel å slippe noen av deg, ja. Jeg vet det er litt rart å slippe bandasjer, men jeg er nødt til å prøve å hente vekk der jeg kan nå. De veger ikke så veldig mye, men vi slipper 3 av de. Jeg går og bærer på veldig mye drikker og sånn da. Så det kan jo være det. Jeg har kanskje overdrevet mye mat. Og så kjøp dette her. Hva skal jeg med så mange syskrin? Vi trenger ikke så mange. Vi trenger bare 3 av de. Nå er vi nede i 34,94. Men fortsatt så bærer vi for mye. Vi må slippe noe av dette her. Hva skal jeg med alt dette her da? Jeg bruker det jo ikke uansett. Sånn. 32,94. Og så slipper vi den dårlige brusen her. Jeg vet det er masse ting og sånn i det verkstedet her nå, så jeg kan heller komme tilbake og hente det hvis jeg skulle trenge det. Ok, nå ber jeg mye mindre. Jeg merker jeg har mye mer fart når jeg beveger meg under. Men hvordan ble det med... Ok, det ligger masse rot her nå. Men nå vet vi hvertfall hvor det er hen. Og her ligger det jo masse rot. Så, ok. Er det sånn at jeg bør fyre opp litt her? Eller skal jeg bare ta sjansen på å gå ut og hente den der... Jeg beveger meg mye fortere nå. Jeg tar sjansen på å hente den der ute. Jeg må bare finne trappene. Får jeg skremt deg vekk? Du er veldig nær du... Ulv? Hvorfor lyser de grønt? Kan jeg bare snike meg forbi her? Ja, men det var teit! Det var skikkelig teit! Det var teit!
Det var veldig teit. Det var veldig dumt. Dette er ekstra dumt. Oh, oh god. Lukta mi. Au, au. Jeg må inn, jeg må inn, jeg må inn. Åh, jeg må fikse fort, før det går galt. Nei! Åh, Gud, jeg har panikk. Bruk. Sånn. Kom igjen. Og så en til. Åh, Gud, det. Wow. Vi må bruke den. Sånn, og så må vi... Nei, ikke den, men... Der har jeg mer. Oh my god! Det håper å gå veldig galt, det der. Painkillers. Vi trenger painkillers. Hvor har vi de hen? Der. Oh my god. Sånn. Musikk fortsatt liv. 6%. Dette her er langt ifra bra. Dette her er ikke bra. Hvor er lanternen min? Der er lanternen min. Jeg tror jeg legger meg ned på litt her, for nå jeg har vondt. Veldig, veldig vondt, kan du si. Jeg halter, gjør jeg. Jeg sjangler, gjør jeg. Skal vi se. 6% enda. Ok, så jeg mister ikke liv, men det som... Brannsår? What? Hva brannsår? Hva er det du snakker om? Need some first aid. No! Not again! Åh, jeg klarte meg litt bedre denne gang. Dette her er ikke bra. Dette her er langt ifra bra. Hjelp! Deja vu! Ok, mye bedre denne gang. En bandasje og infeksjon. Ok, så bandasje. Sånn. Og så antiseptikum. Sånn og sånn. Ok. Oh. Hvor i alle dager kom det brannsåret fra? Hvor er lanternen min? Jeg tror faktisk jeg fikk støyt. Jeg tror jeg fikk støyt. Ja, jeg var borte i strømmen her. Oh, wow! Ok. Akkurat, ja.